Hei, jeg heter Nicolas Helsegg og jobber som utstillingsdesigner ved Nasjonalmuseet. Et av mine favorittobjekter fra samlingen er denne tekannen her. Den heter Bambus og ble designet av Inge Våge for Stavanger Flint på midten av 50-tallet. Mange vil nok kjenne igjen dette designet og tenke at det er et typisk 60-70-talls servise. Noe besteforeldrene dine har, eller kanskje er det noe man har stående på hytta, og kanskje smiler man litt av det litt naive mønstret og tenker at dette er noe for nostalgikere og retronisser. Faktum er at dette serviset er et av de mest populære servisene Stavanger Flint noen gang har laget, og det ble produsert helt til slutten av 60-tallet. Dermed er dette serviset med på å representere et slags vannskille innen norsk design. Masseprodusert design og brukskunst demokratiserer designen og gjør den i prinsippet tilgjengelig for alle. Inge Våge er heller ingen småpike å regne i norsk designhistorie. Hun ledet brukskunstavdelingen ved Stavanger Flint fra 1953 og i nesten 30 år. Det kan man trygt si var uvanlig på den tiden. Da jeg vokste opp på 70-tallet, så hadde vi dette bambusserviset hjemme hos oss. Og siden jeg er både nostalgiker og retronisse, så ble jeg veldig glad da jeg fikk lov til å overta dette serviset etter foreldrene mine. Dessverre så er tekoppene knust da.